RBK-fan TV, jeg er her for å spille inn fancam fra kampen mellom Rosenborg og Tromsø på Lerkendal stadion, som endte 3-0 til Rosenborg. Et fantastisk resultat, 3 poeng, vi holder clean sheet. Det er masse positivt å ta med seg fra denne kampen her. Jeg har lyst til å starte med det positive fra denne kampen her, for det er mye. Og jeg synes vi bør fremheve det og ta det først her nå. Så vi starter med det positive. Vi starter med Victor Jensen, som skårer sitt første mål for Rosenborg. Ikke det beste målet sånn sett, men han får skåret mål. Og ja, vi leder 1-0 takket være Victor Jensen og selvfølgelig resten av Rosenborg-spillerne også, som er med på det målet. Men artig å se Victor Jensen skåre mål. Jeg synes Victor Jensen har vært god på den defensive midtbanerollen. Jeg synes, jeg har jo pratet om det at jeg vet ikke helt om jeg liker, eller ikke om jeg liker Victor Jensen, men jeg tror jeg vil bare ha en mye bedre defensiv midtbanespiller. Jeg vil ha en klar og tydelig nummer 6, og jeg mener at Victor Jensen er ikke det. Han er egentlig som papir en mer offensiv spiller, men kanskje det er bra, kanskje han er en litt sånn kan-T-fyr på en måte, kan fære litt fremover, er en maskin bakover, litt sånn terrier, bare spreng overalt. Så ja, Victor Jensen, en utrolig positiv ting fra denne kampen her, rett og slett, og det at han skår mål. Dahl Reitan skår det andre målet, skar seg med assist, og Reitan også en spiller som ikke skår så mye mål, så det var også veldig artig å se. Og til slutt da, det beste målet av dem alle, på overtida, Pavel Šrupalla, for et frispark. Helt fantastisk. Han som tar frispark fremover, for å si det sånn. Nydelig frispark. Bare lim den opp i krysset over keeper. Når jeg bare tenker på det, så er det sånn, det er et helt fantastisk mål av Pavel Šrupalla. Det var det. Det var game over. Ikke det at Tromsø hadde noen sjanse i slutten der uansett, men det var hvertfall game over. Og 3 mål, 3 poeng, og vi holder en clean sheet. Jeg kan ikke be om noe mer. Hvis vi bare hadde vært sånn hver ens kamp, så hadde det vært veldig fint. Men dessverre er det jo ikke det da. Men fortsatt, denne kampen her, selve kampen, vi må jo prate litt om selve kampen også. Ikke noe god kamp sånn, egentlig. Igjen i første omgang, jeg føler vi har ganske god kontroll, men det som er litt med oss, og det var litt sånn mot Ålesund også, det at jeg føler at vi har veldig god kontroll, men vi skaper ingenting. Vi skaper absolutt ingenting. Og det er litt sånn, hva som gjør at vi ikke skaper noe? Jeg tror jo det at vi spiller 5 bak. Altså, trenger vi det? Kan vi ikke heller offre noen defensive spillere bare for å få litt spillere fremover? Det mener jeg for deg. Og i hvert fall den formasjonen vi spiller, som er en 5-3-2, den formasjonen blir liksom, det blir veldig at alt skal opp igjennom metten. Jeg synes ikke backen kommer så mye rundt seg som jeg ønsket de gjorde, egentlig. Men jeg vet ikke helt. Jeg er ikke den største fan av den formasjonen. Jeg synes i andre omgangen så er det bedre på grunn av at ikke det at vi skaper så mye mer, men jeg liker formasjonen vi avslutter med mye bedre, den 5-2-3. For da får du vinger. Da får du vinger som kan komme opp, og backene kan gå på overlap på vingene, og den er mer offensiv. Altså 5-2-3 er mer offensiv enn 5-3-2. Det ser jo seg selv på at du har mer nummer fremover. Så jeg likte den formasjonen godt. Så klart, da blir det jo en spiss mindre, men det er veldig få lag i den moderne fotballen som spiller med 2 spisser uansett, så jeg har ikke noe imot det at vi spiller kun med 1. Men ja, det med formasjon og sånn, altså, så lenge vi vinner så bryr jeg meg ikke, men jeg mener at jeg synes vi bør spille mer offensivt. Jeg synes vi bør spille litt mer offensive formasjoner, ha et litt mer sånn offensivt mindset, og hvertfall når vi er på Lerkendal. Og det var en gang der vi hadde ballen frem i angrep. Vi hadde ballen fremover. Og så senter vi helt bak igjen
til Andrea Hansen. Altså, vi har momentum. Vi kan gå fremover. Vi har masse spillere fremover. Spiller vi helt tilbake til Andrea Hansen for så å slå langt opp på en spiss. Og det tydelig at det det som planen vår. Altså, du ser få mønster. Du ser få mønster i dette laget her. Men ett mønster jeg ser, og vi gjør det gang på gang på gang, det den lange ballen opp på seter, sånn som Hedden i bakrom til Fiabema. Har det noen gang funket? Jeg tror ikke det. Please rett på meg i kommentarfeltet om det har funket, men jeg tror ikke det. Så, nei, men jeg synes det blir helt feil å klage, eller jeg klager jo ikke, jeg prater bare om kampen, men fortsatt, det er litt sånn negativt, små pirking her og der, rett og slett. Men uansett, vi bare tar det positive, og det at vi skår 3 mål, vi vann 3-0, 3 poeng, og enda en clean sheet, og det sier aldri nei takk til det. Neste kamp nå, jeg er faktisk usikker på, så jeg må sjekke, men forhåpentligvis er det en kamp vi kan vinne. Da er vi så klart bortebane igjen, så vi har sletet veldig på bortebane i år, men det er borte mot Odd. Den kan bli tøff, men jeg tror det kan kanskje bli våres andre serie på bortebane i år. Det har vært veldig fint. Men du så Lillestrøm fore dit, og var så vidt de fikk med seg alle 3 poeng. Så det kommer til å bli utrolig tøft mot Odd. Og så neste kamp på Lerkendal da er mot HamKam. Så jeg synes vi har kampet fremover nå som vi skal vinne. Og jeg synes vi skal ta mye poeng nå. Bodø Glimt vant 5-0 i dag, så jeg tror det kommer til å bli mellom oss og Bodø Glimt om hvem som får den tredje plassen. Og så tror jeg nok det blir mellom Lillestrøm og Molde hvem som vinner gullet. Men spennende, det lever fortsatt. Og det viktigste fra i dag er at vi skår 3 mål, 3 poeng og holder en clean sheet. Og jeg sier ikke nei takk til det.